President. Jeg vil også takke saksordfører for et grundig arbeid med denne saken. Og det er en enstemmig komité som har levert sin innstilling, men jeg har også lyst til å komme med noen kommentarer. Sivilombudsmannen har en viktig funksjon i samfunnet vårt, både for den enkelte borger og for samfunnet som helhet. Gjennom Sivilombudsmannen så får den enkelte innbygger en mulighet til å få kontrollert gyldigheten og lovligheten av et forvaltningsvedtak av en nøytral og uavhengig instans. Sivilombudsmannen gjør et viktig arbeid når det gjelder å overvåke og kontrollere at forvaltningen respekterer og sikrer menneskerettighetene. Og i den forbindelse vil jeg understreke verdien av åpenhet i forvaltningen og at offentlighetsloven forvaltes riktig. Sivilombudsmannen har en viktig rolle i denne sammenheng. President, i 2014 så ble det opprettet en forebyggingsenhet mot tortur og umenneskelig behandling ved frihetsberøvelse hos Sivilombudsmannen. Dette som en følge av at Norge vedtok å slutte seg til tilleggsprotokollen til FNs torturkonvensjon i mai 2013. Norge har ved dette forpliktet seg til å forby, forebygge og straffeforfølge all bruk av tortur og annen grusom, umenneskelig og nedverdigende behandling eller straff. Sivilombudsmannen med sin uavhengige rolle er et egnet organ til å påse at Norge følger opp det vi har forpliktet seg til i forhold til menneskerettigheter og frihetsberøvelse. President, Sivilombudsmannens forebyggende funksjon er veldig viktig. Gjennom behandling av enkeltsaker så bidrar Sivilombudsmannen til holdningsendringer og ny praksis på veldig mange samfunnsområder. Jeg har lyst til å nevne et par eksempler innenfor psykiatrien som er nevnt i rapporten, og det er jo nevnt av flere her. Sivilombudsmannens forebyggingsenhet har siden i 2017 hatt et særlig fokus på innsatte med psykiske lidelser som oppholder seg i isolasjon på restriktive avdelinger i fengsler. Dette er personer som ofte blir kasteballer mellom fengsler og spesialisthelsetjenesten, og som ofte er i langvarig isolasjon i fengsel. Sivilombudsmannens vurdering er at syke innsatte må få bedre behandlingstilbud, og at unødig isolasjon det må avbrytes. Forholdene som disse menneskene lever under er ofte umenneskelige og bryter med konvensjonen som vi har forpliktet oss til. Komiteen mener derfor det er viktig å styrke oppfølgingen av psykisk syke fanger med kompetent helsepersonell. I rapporten vises det også til bruk av dette med elektrosjokkbehandling eller ECT uten pasientens samtykke. En behandlingsform hvor pasienter utsettes for en høy risiko for umenneskelig eller nedverdigende behandling. Det er et stort omfang av bruk av ECT med begrunnelse i nødrett. Og forebyggingsenheten avdekket flere tilfeller hvor det var uklart om de strenge kriteriene for bruk av nødrett var oppfylt. Derfor mener komiteen at disse funnene bør gi grunnlag for å få på plass en kartlegging av sykehusenes bruk av ECT-behandling på nødrett, og at lovverket må gjennomgås for å få en slutt på en situasjon hvor praksisen ikke ser ut til å være i tråd med lovens føringer. President, omfattende bruk av skjerming eller isolasjon, som ofte skjerming er, og bruk av tvang på flere sykehus er også omtalt i rapporten. Skjermingstiltak som gjennomføres med begrenset menneskelig kontakt kan oppleves som frihetsberøvelse og utgjør en høy risiko for umenneskelig og nedverdigende behandling. Det er bekymringsfullt at gjennomgående mange funn vedrørende vedtak om skjerming var mangelfullt begrunnet, og at i varierende grad var personalet sammen med pasientene i sånne situasjoner. I komitémerknadene så er vi opptatt av at vedtak om skjerming må gjennomføres i tråd med regelverket, og at det må sørges for en praksis som i størst mulig grad forebygger risikoen for umenneskelig og nedverdigende behandling. Det er flott at forebyggingsenheten har utført så mange grundige besøk rundt om i landet. Besøkene bidrar til viktig forebyggende arbeid når det gjelder håndhevelse av menneskerettigheter i forhold til det Norge har forpliktet seg til. Og det er veldig godt å høre at anbefalingene generelt blir fulgt opp på en grundig og god måte. President, helt til slutt har jeg også lyst til å si at jeg synes det er veldig bra at vi har en helseminister som så tydelig og så mange ganger har tatt til orde for å få redusert tvangsbruk og skjerming i helsevesenet. Skjerming og bruk av tvang er en form for frihetsberøvelse som kan oppleves som veldig nedverdigende. Noen ganger er det nødvendig i forhold til den enkeltes sikkerhet eller andres sikkerhet, men det må kun brukes når det ikke er en annen mulighet. Jeg vil den forbindelse vise til at regjeringen har oppnevnt et utvalg under ledelse av jusprofessor Bjørn Henning Østenstad, som skal foreslå en modernisering av tvangsregelverket. Utvalget skal legge fram sitt forslag i løpet av dette året. Takk.